Vi er på Bjarkøy. Vi har vært en runde ute i Bjarkøy-området og sett på alternative lokalitetsmuligheter for levende lagring av torsk. Med de lokalitetene som vi nå har sett på her nå, så skal det kunne lagres og tas på landet ca. 10 000 tonn lundfisk i året. Hva er det som er kvaliteten med Bjarkøy? Hvorfor akkurat her? Det er store havområder, og det er stor nok dybde. Og det er gode lokaliteter i skjul også for storhavet.